Oi, det var veldig nærme. Oi, sånn. Ok, hallo dere. Vet du at dette er skikkelig uvant for meg, fordi at jeg filmer med et nytt kamera i dag. Og før så har jeg hatt den der skjermen som man flipper med kameraer. Den har jeg hatt oppe på toppen, men nå er den der, så jeg må passe på at ikke jeg bare sitter her og ser på meg selv sånn. Jeg må liksom fokusere der. Men jeg har nytt kamera i dag, så gjerne fortell meg hva dere synes, om dere filmer jeg ikke. Jo, det er. Så gjerne fortell meg hva dere synes. Dere synes at det er bedre kvalitet med dette kameraet her. Jeg har aldri testet det før, så jeg håper at det blir bra. Men i dag så tenkte jeg å svare på litt spørsmål. Egentlig så hadde jeg veldig lyst til å lage en annen type video, men jeg er dårlig, og for å være helt ærlig, jeg har rett og slett ikke energi nå til å skulle gjøre noe helt sånn syke greier. Så da blir det en spørsmålsrunde. Jeg skrev på Instagram at dere skulle stille meg spørsmål som dere tror at jeg ikke har lyst til å svare på. Jeg sitter forresten også nå oppe på loftet hos familien min. Tanta mi har besøk av typen der, og kusina mi er der, og det er liksom fullt i hele huset her nå, så... Da må jeg sitte oppe på loftet, så det er liksom ikke den beste bakgrunnen og sånne ting, men det får bare være i og med at ting ble litt sånn i dag. Altså, jeg merker at jeg ser hele tiden bort der, jeg må slutte. Og jeg tenker at vi skal starte med et spørsmål som jeg bare vet at jeg har fått sykt mange ganger i innboksen min, og det er, har du noen rabattkode hos Bubble Room? Og vet du hva? Det har jeg, og den er MLT. Og nå har det seg sånn at Bubble Room, de fyller 15 år, og de feirer med 15% rabatt på alt på hele hjemmesiden, og med min kode MLT så får dere 10% ekstra på alt. Så nå kan dere spare mye penger om dere har lyst til å handle hos Bubble Room, og jeg har faktisk på meg en joggedress derfra i dag, og den joggedressen her, altså, oh my god, så myk den er. Den er virkelig helt fantastisk å ha på seg. Den ser sånn ut, jeg skal vise dere den litt nærmere. Altså, se på de beina på den joggedressen her. Altså, den joggedressen her er i et så sjukt mykt stoff. Jeg skulle ønske at dere kunne komme her og kjenne på det. Skulle jeg noen gang laget joggedresser, så skal jeg love dere at minst en av de hadde vært i det stoffet her. Jeg synes i hvert fall at den her er superfin og veldig deilig å ha på seg. Og jeg kommer til å bo i den her hele helga, for det her er noe av det diggeste jeg har på kroppen på lenge. Altså, wow, fargen også. Så fin. Altså, det føles ikke ut som man har på seg klær engang, men samtidig så er den varm og god, og jeg gleder meg til sene høst- og vinterkvelder i denne her. Så sjekk ut infoboksen om dere har lyst til å sjekke den ut, for da der linker jeg hele dressen. Ok, nå er jeg klar for å svare på spørsmål som dere tror at jeg ikke har lyst til å svare på. Jeg er så spent på hva dere faktisk har skrevet her. Skal jeg gjette, så er det mye om sex. Dere er veldig opptatt av sexlivet. Ok, første spørsmål. Hva hadde du gjort om Alex behandlet deg sykt dårlig, satt i grense for deg på alt? Da hadde jeg nok først og fremst tatt en prat med han og sagt at det her funker ikke for meg, fordi at jeg er en person som trenger veldig mye frihet selv om jeg er i et forhold. Og da mener jeg ikke en sånn frihet i at jeg skal ligge med andre gutter. Da mener jeg det at har jeg lyst til å reise på en jentetur, så skal jeg få reise på den jenteturen. Har jeg lyst til å dra ut på byen med veninner eller en kompis eller hva som helst, så skal jeg få lov til det. Det å være i et forhold for meg, det skal på en måte ikke... gjøre det så veldig mye annerledes enn fra da jeg var single, bortsett fra det å ligge og kysse andre gutter og sånne ting. Der går grensa liksom, men sånn der å bestemme om mitt eget liv, der skal ikke jeg ha noen andre som skal komme inn og dette skal du gjøre, dette skal du ikke gjøre, altså det orker jeg ikke. Og Alex, han er veldig flink sånn sett. Han la meg gjøre det jeg har lyst til, og det er jeg veldig glad for, og jeg la han også gjøre det han har lyst til, fordi at jeg tenker at hvis man skal begynne å sette grenser for hverandre i et forhold, så er det et litt dårlig tegn, tror jeg. Hvor er leiligheten din? Ja, vet du hva? Det lurer jeg også på. Det begynner faktisk å skje skikkelige ting der borte nå, og jeg ser at nå er det liksom... Nå begynner det å skje ting innvendig også. Når man kjører forbi, så ser man liksom at det har begynt å bli litt sånn rom og sånn der inne, fordi at jeg ikke får døre og sånn. Jeg bare er så gira på å bare komme inn i den leiligheten, få interiørten, Det er ikke et ord som heter interiørten. Ja, kjøp ditt interiør. Faen sier man? At man liksom... Så det står helt stille for meg. At man... møblerer. Samme det, dere skjønner hva jeg mener. Men det å liksom kjøpe inn alt nytt til leiligheten og alt sånn, jeg skal selge sofaen min, jeg skal gjøre mye, så det gleder jeg meg sykt mye til. Men overtagelse er nå satt til slutten av april. Jeg vet ikke om de klarer å holde det, for det har de ikke klart med de 10 siste datoene jeg har fått. Men jeg krysser fingrene denne gangen her for at nå er den ferdig i slutten av april. For at nå er jeg lei av å vente. Hvorfor slo du og Erik opp? Jeg har aldri vært sammen med Erik, det har jeg ikke. Vi har aldri vært et par. Har du mensen? Nei, jeg har ikke mensen akkurat nå. Jeg hadde for sånn 2 uker siden kanskje, så nå har jeg ikke mensen, men om cirka 2 uker igjen så har jeg sikkert mensen. Har du og Alexander kranglet sånn skikkelig før?
Ja, men det var veldig starten, jeg tror. Jeg tror kanskje det var første året vi var sammen. Jeg tror vi har vært sammen sånn et halvt år, kanskje. Eller vi har egentlig ikke hatt noen ordentlige krangler, eller det er det som er det. Men sånn diskusjoner har vi hatt. Men helt ærlig, jeg kan ikke huske sist vi hadde en diskusjon, eller på en måte var sure på hverandre. Det kan ikke jeg huske. Synes du selv at du er pen? Vet du hva, jeg orker egentlig ikke å tenke noen sånne negative tanker om meg selv, for det har jeg bare utelukket helt. For jeg tenker sånn, vet du hva, jeg er den jeg er, jeg har det utseende jeg har den kroppen jeg har, og hvorfor skal jeg kaste bort mine dager på å ha negative tanker om meg selv? Altså, det gidder jeg ikke, for at livet er for kort til å tenke stygt om sitt eget ansikt eller sin egen kropp. Jeg synes det er, nei, jeg skulle ønske at folk bare kunne få vridde om den innstillingen der, selv om det sikkert er lettere sagt enn gjort. Men jeg er veldig glad for at jeg har kommet til et punkt hvor jeg gir veldig faen. Sånn der negative tanker, jeg orker ikke. Så ja, jeg synes jeg selv er pen. Og her kommer seks spørsmål da. Hva liker du best av Doggy og Misjonær? Helt ærlig, da liker jeg best Misjonær. Jeg synes ikke Doggy er så spesielt digg. Sikkert er det veldig digg for guttene. Men jeg synes ikke det er en sånn helt sjukt deilig seksstilling. Det er ikke noe sånn der at, å nei, jeg vil ikke ha Doggy liksom. Åh, hvorfor snakker jeg om sånne ting? Har du noen gang laget en falsk profil for å forfølge noen eller svart anonymt på en blogg? Nei, men jeg har veldig lyst på en sånn fake Instagram-profil for å stalke folk, og jeg vet om mange som har det, men jeg har det ikke selv. Men det er fordi at jeg er livredd for at jeg driver og stalker og begynner å følge folk med privat bruker og sånne ting, og så plutselig kommer det opp sånn der mailadressen min eller noe, det hadde vært veldig typisk meg. Så jeg har ikke turt å lage meg, men jeg har veldig lyst på en fake Instagram-bruker for å stalke folk. Jeg hadde ikke brukt den liksom til å sende stygge meldinger eller kommentere på noen folk sine greier. Bare det, å stalke. Elsker å stalke. Ville du ha trekant med typen av en random dude? Nei, det tror jeg faktisk ikke er noe for meg. Jeg tror ikke trekantgreiene er noe for meg. Jeg har aldri prøvd det, men jeg tror helt seriøst ikke jeg hadde digget det. Neste outfit ut, det er denne grå genseren her, med disse buksene her. Jeg skal vise dere bedre i speil etterpå. Men det er altså en rutete bukse. Vet du, jeg tar dette her i speil med en gang, merke. Sånn her ser altså dette antrekket her ut. Det er disse buksene her, og de er på en måte, altså de føles ut som en joggebukse, men de ser ut som dressbukser. Så det er sykt deilig og veldig behagelig å ha på. Og så er det denne strikka genseren her i grå, som har noen sånne små dotter på seg. Og så elsker jeg at den har veldig lange armer, og at den er litt sånn posete liksom. Den sitter ikke sånn superstramt, og det elsker jeg. Så om du har lyst til å sjekke ut noe av dette her, så er det bare å sjekke infoboksen, for der har jeg lenka alle plagg. Kan du fortelle hvordan du har sex? Nei, er du og Alex fortsatt sammen? Har hørt mange si at det er slutt mellom dere. Vi er fortsatt sammen, og i januar er det faktisk 4 år siden vi møttes. Hvor sykt er ikke det? Altså, 4 år har virkelig flytt. Altså, det er veldig mye sexspørsmål her. Jeg får egentlig helt panikk overfor sånne foreldre og sånne ting som kanskje har barn som ser på dette her, og at jeg skal få kjeft for jeg svarer på sexspørsmål. Går du på prevensjon? Akkurat nå så er jeg faktisk ikke det. Og det er ikke for at jeg har lyst på barn, absolutt ikke. Men jeg skrev jo til dere på Instagram sånn for noen måneder siden at jeg sleit veldig med å finne riktig type prevensjon, fordi at jeg reagerte veldig på p-pillene mine. Jeg hadde så sykt mye humørsvingninger, det var sånn her. Altså, det var sånn i det ene sekundet så kunne jeg sitte og le, neste sekund kunne jeg kjempesint, neste sekund satt jeg og gråt. Og jeg synes egentlig at hele p-pillegreiene og prevensjonsgreiene er litt skummelt, men jeg vil jo virkelig gå på prevensjon i og med at jeg ikke har lyst på barn. Men samtidig så synes jeg at det er veldig skummelt at man på en måte propper i seg så mye hormoner hver eneste dag. Så akkurat nå går jeg ikke på noen prevensjon. Jeg har fått nye p-piller av legen nå, eller minipiller er det kanskje, som jeg skal teste, og så vil se hvordan det går. Men hvis ikke får jeg prøve noe annet. Så hvis dere har noen tips til bra prevensjon som dere bruker, så gjerne fortell meg. Helst ikke p-piller da, men om det er p-sprøyte, spiral, p-plaster, alt mulig sånn. Skriv der nede, sånn at jeg kan få se. Hva slags karakterer fikk du på ungdomsskolen? Jeg tror jeg var sånn midt på 3-sted. Jeg tror jeg fikk sånn 4. Noen 3-ere, noen 5-ere. 3-er fikk jeg matte. Men ellers av det så tror jeg kanskje at jeg lå på sånn 4. Jeg tror jeg hadde mest 4-ere, noen 5-ere. Hvor mye veier du? Jeg har null aning. Jeg aner ikke. Sånn helt ærlig, vekta er liksom ikke noe jeg tenker sånn veldig mye på. Jeg spiser og koser meg med det jeg har lyst på. Jeg går noen turer med Milo. Trening skjer ikke sånn veldig ofte, men jeg skal bli god på det. Men nei, jeg har et veldig avslappet forhold til det egentlig. Råd til hvordan man dealer med venner man finner ut er fake. Vet du hva?
Jeg er ikke den beste til å komme med råd her, fordi at jeg har vært i en sånn situasjon flere ganger hvor jeg bare har merket at dette mennesket her, det kan ikke jeg være venn med lenger. Og så er jeg drøyde og drøyde og drøyde, fordi at jeg er kjempekonfliktsky, og jeg klarer på en måte ikke å droppe folk ut av livet mitt sånn her. Det går ikke. Men når jeg først gjør det, altså da er det bye. Da er det vanskelig å skulle komme inn i livet mitt igjen, for da har jeg på en måte mistet veldig mye av tilliten min til det mennesket. Og det er ikke sånn der at, ja, men en venn har sagt til en annen venn at jeg var jævlig teit da jeg drakk alkohol. Det er ikke sånn jeg mener da. Da skal det ha blitt gjort noe som gjør sånn at jeg bare sånn, ok, men dette her går ikke lenger, liksom. Så jeg skulle ønske at jeg hadde noen sånne råd, jeg også, men det beste er nok bare å ta den samtalen, bare liksom slå opp med vennen din, selv om det er helt fælt å si. Og vet du hva? Vennskapsbrudd, jeg tror helt seriøst det er verre enn gutter og brudd med en kjæreste og sånn. Ok, jeg har gjort det slutt med en kjæreste da, men jeg har jo vært med andre gutter tidligere. Og jeg tror helt seriøst det å gjøre det slutt med en venn er verre. Betaler du mer enn Alex på generell basis? Nå skal dere høre her at jeg tror helt seriøst at Alex betaler mer enn meg. Ja, Alex, vi tar alltid steinsakspapir av hvem som skal betale ting, om det så er i kassa på Rema, eller om det er på en restaurant, eller om det er når vi er og tar massasje, så tar vi alltid steinsakspapir, og jeg vinner, så å si hver gang. Men jeg taper ofte på de dyre tingene, sånn som massasje, da taper jeg. Men jeg tror egentlig at det går veldig sånn opp i opp da, i og med at han betaler kanskje mer enn meg til vanlig. Så vi har en veldig sånn avslappet greie på det der, altså, han betaler, jeg betaler, og vi ender nok opp cirka likt. Men jeg hadde aldri betalt for en gutt. Jeg hadde aldri forsørget Alex, aldri i hele verden. Så jeg betaler ikke mer enn Alex. Jeg tror heller da at det er motsatt. Hvor mange ganger har du og Alex hatt sex? Jeg tror det er sånn 1264 ganger. Jeg aner ikke. Neste ut, det er dette her. Det er dette skinnkjørtet og denne skinntoppen. Dette her er altså ikke en kjole, men det er to deler. Topp, som har en arm og en arm løs, noe jeg elsker på topper. Jeg synes det er så fint. Og jeg synes det er så fint at man viser på en måte ikke kløft, men man viser liksom bare hud for det, og det synes jeg er veldig elegant og fint. Og så har vi dette skjørtet her, som også er i skinn, med glidelåser på. Altså, så fint. Og en ting som jeg har merket med meg selv, det er at jeg går aldri i skinnklær, med mindre det er høst, eller rett før jul, liksom sånn der. Altså, da kjøper jeg alltid skinnklær, som på høsten er virkelig min tid for skinnklær, for da bare hamstrer jeg klær i skinn. Men liksom sånn på sommeren og sånne ting, så bruker jeg det aldri. Men da er det høst, så da, vet du, da har jeg Lunde gått amok igjen inn på Bubble Room. Og så skal jeg bare vise dere en jakke også, bare vent to sek. For det neste jeg har lyst til å vise dere, det er denne beige jakka her. Altså, hvor søt er ikke den? Og den har selvfølgelig fake pels. Men den ser sånn her ut i en sykt fin beigefarge med lommer, og den har gulldetaljer, noe jeg liker veldig godt. Jeg liker også veldig godt at pelsen er såpass lys. Så den her, den synes jeg var supersøt. Nå må jeg fikse pelsen mitt på den her. Men jeg synes den er supersøt, den jakka her. Jeg skal også vise den igjen. Sånn her ser den ut når man har tatt den igjen. Altså, jeg synes den er så fin, og jeg føler meg liksom som en sånn vinterprinsesse, hvis dere skjønner. Ja. Dere skjønner hva jeg mener. Men om dere har lyst til å shoppe noe hos Bubble Room, så er det bare å sjekke ut infoboksen for linker. Og bruker dere koden MLT, så får dere 10% rabatt, i tillegg til 15% rabatt, som det allerede er på alt hos Bubble Room nå. Har Alex fridd? Mange sier det. Nei. Hva hater du mest med Alex? Alex, han skjærer så jævlig tenner om natta. Vet du hva, det er helt grusomt. Det er sånn jeg våkner, og det... Altså, det er så høyt. Jeg våkner opp og skvetter, liksom, fordi at det er så høye gnissningslyder. Vet du hva, det er helt fælt. Jeg unner ingen å sove ved siden av en som skjærer tenner så mye. Så til jul så har jeg veldig lyst til å gi han sånne skinner som han kan ha i munnen om natta, sånn at han ikke skjærer tenner, eller at han ikke hører det. For at da kan jeg også kanskje få litt søvn om natta. Så som nå sist jeg var i Bergen, så gikk jeg og la meg på sofaen, liksom, for at det var helt ekstremt. Så det er kanskje det jeg hater mest med Alex. Altså, det er så mange drøye spørsmål her nå at jeg får helt panikk, for jeg kan ikke svare på alle disse her. Altså, noen ting er bare sånn her, det kan jeg ikke svare på. Vil utfordre deg til å poste bilder i en uke uten sminke. Tør du? Du tør ikke, gjør du vel? Altså, helt seriøst. Jeg blir så irritert av folk som er sånn, å, du bruker så mye sminke. Å, herregud, du tør ikke å gå uten sminke. Å, bla, bla, bla. Åh, altså, vet du hva, jeg blir så irritert, fordi at sminke er noe jeg bruker fordi at det er gøy. Jeg elsker å sitte foran speilet i mange, mange timer og sminke meg, men jeg elsker også å gå uten sminke, og jeg går mye oftere uten sminke enn med sminke, og det er ikke noe jeg bare sier. Altså, de som er rundt meg hele tiden, de vet at jeg
går ekstremt mye uten sminke. Jeg nesten sånn der at jeg sånn, Martine, nå tar du deg sammen, nå må du faktisk sminke deg litt. Jeg har ikke noe problem å gå uten sminke. Jeg drar ned til byen uten sminke. Jeg drar overalt uten sminke. Se på Farmen, der gikk jeg 6 uker uten sminke. Altså, jeg synes ikke det noe big deal å være uten sminke. Jeg kan helt klart ta og poste bilder i en uke uten sminke. Absolutt, det ikke noe stress for meg. Jeg kan bli flinkere til å poste sminkefrie bilder, det kan jeg. Når folk sånn der, å herregud, du har på deg så mye sminke. Så jeg sånn der, ja selvfølgelig, jeg tar ikke på meg sminke for å se helt like ut som det jeg gjorde da jeg ikke hadde på sminke. Altså, hvor mye har du på kontoen din? Skal vi se hvor mye penger jeg har på brukskontoen? Der har jeg 14 367 kroner. Men det er ikke så lenge siden jeg overførte lønn da, så ja. Har du operert noe på kroppen din? Jeg har silikon i puppene mine. Og det er noe jeg ikke hadde gjort i dag. Hadde det vært i dag, så hadde jeg aldri tatt den silikonen. Og det er noe jeg irriterer meg veldig mye over at jeg tok som 19-åring. Jeg var sånn, hvorfor gjorde du det, Martine? Så de kommer til å forsvinne en gang. Jeg vet ikke helt når, men jeg har lyst til å fjerne de. Det er ikke sånn at jeg kommer til å fjerne de i løpet av året, liksom. Det kan for all del være etter jeg har født og amma. Altså, jeg aner ikke, men jeg har ikke så veldig lyst til å ha disse puppene her resten av livet. Det har jeg ikke. Men bortsett fra det, så har jeg aldri operert noe annet. Det har jeg ikke. Hva slags farge har du på trusa di? Den er lyserosa. Har du kyssa noen av motsatt skjønn etter du ble sammen med Alex? Det har jeg faktisk. Joakim Kleven. Hvor mange har du hatt sex med? Jeg har ikke hatt sex med mange. Jeg har kommet med en quiz til dere før, og jeg kan ta en quiz igjen. Det er over 5, men under 10. Men det er nærmere 5 enn det er 10. Hva synes du om fremstillingen av deg i parterapi? Altså, jeg synes det helt hysterisk. Jeg elsker den karakteren som liksom meg og Alex. Jeg synes det supermorsomt. Jeg ler meg her. Og jeg tar meg ikke nær av det på noe som helst vis. Altså, jeg synes mer at det stas, liksom. Jeg synes det stas at han vet hvem vi er. For jeg elsker han. Hvor mye har du i inntekt cirka i måneden? Ingen aning. Jeg vet ikke. Det kommer veldig an på måneder fra måneder. Noen måneder er veldig bra, noen er ikke så bra, men de er fortsatt bra. Det er fortsatt bra måneder, hvis dere skjønner. Men jeg vet ikke. Jeg er egentlig ikke så veldig glad i å snakke om økonomi. Jeg synes det er et litt ubehagelig tema egentlig å snakke om. Men det var egentlig alt for denne videoen her. Jeg håper at dere likte den, og om dere gjorde det, så må dere huske å like, abonnere og kommentere. Og jeg vet at jeg har vært kjempedårlig på å oppdatere det siste, men altså oktober ble helt annerledes enn hva jeg hadde sett for meg. Jeg ble mye lenger i Bergen, hva som var planlagt på grunn av Milo ble syk. Jeg ble syk selv, har sittet inne. Den oktobermåneden her har bare ikke gått som planlagt. Så jeg håper bare nå at siste del av oktober blir dritbra, og at november blir bedre. Uka som kommer skal jeg faktisk ta tatuering, så gjerne fortell meg nede i kommentarfeltet om dere har lyst til å se det. Ok, bye!